Hallo, jeg er Lima Alfa 6, november Charlie Alfa. Jeg er nå kommet til Malmøen på den svenske vestkyst. Og jeg har laget en antenne for de høyere bånd, siden solflekkene nå er på vei opp, så fant jeg ut at jeg måtte ha en antenne for 20-10 meter. Og jeg har montert den her. Det er en 5/8 antenne for 28 MHz. Her har jeg en feste til antennetyneren her. Drar vi videre på, her har vi 24 MHz. MHz, 18 MHz, og til slutt 14 MHz. Fester vi den sånn. Så heiser vi tråden opp i den masta her. Vi har en mast fra DXWire. Den er 15 meter. Men da setter vi opp så mye vi trenger da. Nå skal jeg demonstrere en, ja, sånn. Sveiver vi inn. Jeg lager en sveiv på den her, og den her er laget av 4 CD-plater. Nå skal jeg sette opp igjen for 28 MHz. Sånn. Så tar jeg enden. Fester sånn, og så bare sånn. Nå har jeg en 5/8 vertikal antenne for 10 meter. Enkelt. Ja, da er delene ferdig printa. Så tar jeg 2 CD-er. Sånn. Og 2 der. Og sveiva. Sånn. Så skal det limes. Her ser vi en simulering av strømmen i antenna. Og her ser vi strålingsdiagrammet. Det er en ekstremt flott utstråling med lave vinkler. Og her har vi antennetilpasningsenhet med en spole og en kondensator. Veldig lett å bygge eller bruke en automatisk tuner. Her ser vi whisper-signalet. Fikk svar fra hele verden med en gang. Fantastisk. Alpha 6 November Charlie Alpha, maybe you are portable in Oscar Zululand near 5-8. My name is Tony, over. Yes, okay, thank you. You are 5-9 here. My QTH is Fyn, Foxtrot Yankee November, and my name is Helge, Hotel Echo Lima Golf Echo, over. Greeting from my side, 73, bye-bye. Bye-bye.